lærerne er gått! Herregud, går det bra? Hallo, våken! Hallo! Voksen mann som er livløs og skjøn. Ingen synlig blødning, pust ikke. Svak puls. Hjelp! Hjelp! Sykepleier Ampoisentral, har du fått en større oversikt over situasjonen? I dag så foregår det en skadestedsøvelse her ved universitetet, hvor at sykepleierutdanningen av 3D-årsstudenter øver sammen med beredskaps her på utdanningen på førstehjelp og skadested. Vi har klart å få til et godt samarbeid og skal bygge ut denne øvelsen sånn at vi har en tverrprofesjonell samarbeid. Så dette skal bli veldig spennende. Fordelen med å gjøre dette type øvelsene og drive med simulering, om det er i små skala, i stor skala, sånn som dette, det er at de får omsett teorien som de har lært i praktisk. Og alle tingene som vi kan få i en, det jeg kaller for en ryggradsrefleks, kan vi gjøre på en bedre måte enn hva kun å sette med teori. Vi har en rød pasient! Rød pasient! Jeg går inn her! Nå kommer det et steg på bilen. Jeg som ordfører tenker at med en gang vi er over på mennesker, og hvis vi har fått kontroll på det, så må vi begynne med miljø, yttermiljø. Tenk de tankene allerede nå, men det skal ikke overskygge prien, så klart. Mitt navn er Geir Egelhaug. Jeg har fått tildelt rollen som ordfører her i Harstad kommune. Og nå klokka 9 om få minutter så skjer det en ulykke på kaia her, og vi skal sette kriseledelse i kommunen. Jeg jobber som brannkonstabel i Ålesund brannvesen, og går da andre semesteret nå på internasjonal beredskap her i campus Harstad. I tillegg så har jeg en tilleggsfunksjon i Ålesund brannvesen som RITS-ansvarlig, altså redningsinnsats til sjøs. Så veldig spennende og lærerikt studie i forbindelse med det. Er det noe vi kan bidra med? Eller vi sier at vi har et depot med noen pumpe? Kan vi forestå det? Internasjonal beredskap. Vi spiller en kommunal krisestab der de har alle roller fra ordfører, til tavlefører, sånn at de sitter i et eget rom her oppe der de håndterer hendelsen på et strategisk nivå. Denne hendelsen i Harstad sentrum, nå er det vel på tide at vi skal ha ut en pressekonferanse.